Jo. Kom in. Ja, det er rommet. Har du det freshe gitarhjørnet? Ja, pappa. Hallo. Du fyrer med. Ja, her er disse nå. Sitte. Exercise. Nå er det bare chillen, liksom. Hallo? Hei, Christer. Vi drar skyrt snart, så bare ringer jeg på her. Ja, greit. Ha det! Ja, Christer. Jeg er klar for å skate. Ok, ha det. Må ha råd til mat hele helgen. Mamma er bort. Får ikke noe mye penger da. Skal vi sjekke mye cash det blir i dag, da? Da prisen stiger og stiger. Kaka. Bussen til byen om... Hva faen er klokka? Det er så kjipt når du sitter og ser på mobilen og skal sjekke klokka i. Så bare ser du sånn tre ganger og bare skjønner ikke hva klokka er lel. Ja, den kommer om... 3 minutter, da. Lern! August. Det er skult at folk sitter og digger musikk på bussen og sånn. Nei, det er ikke så kult. Da er vi i byen. Vi skal møte Bjørnar og Christer, som er der. Hva har du tenkt du skulle ta? Jeg har ikke det. Ja, dere er nå, så... Bilda. Hva er det motor på, vet du? Nei, det funker like bra uten det, vet du. Det tenkte jeg. En 1420 Harley Davidson-motor ut på baksiden av den der. Det er noe så apehenger. Ja, det har vært gult med side. Det har vært, ja, med side. Og du skal ha med kompisen igjen, eller? Ja, ja. Men ikke, ja. Du sitter. Ja! Da er vi ankommet Rosenborg skole. Ha en liten session. Grille litt. Filmer en liten line. Skal vi stikke videre fra Rosenborg til mot sykehuset. Skate and bank, og gap, for å se hva det blir. Og lov å være til hjelp med gap. Har du gjort før? Kanskje begynner å flere trikser der. Next spot. Da er vi på sykehuset. Så filmen har
lines kanskje, noe singles, noe små triks. Få gjort, som de sier. Ser dagen over ut. Sola begynner å gå ned. Trondheim går for natta. Jeg trenger en dusj. Og en nokomplar.